frisøren har klart selvfølgelig å gå til feil frisør først. Så jeg måtte løpe gjennom hele byen på 2 minutter, så jeg er skikkelig sliten nå. Mega fint, så nå skal Merete, hun skal fikse meg på håret, og da trenger vi et enkelt oppsett. Jeg skal på 2 kjellekoler, så... Da vi ferdig med å sminke oss og fikse håret. Vi dødsfornøyde, så da har vi kjøpt oss noe mat. Så nå skal vi hen til deg og hente kjole. Hente kjole, og så skal vi inn og øve på Q24, på catwalk og generalprøve og alt mulig. Så det blir spennende. Det er første gang du går catwalk, så... Ja, jeg gleder meg kjempe. Helena har lært meg opp, ja. Så nå er jeg klar. Det blir dritgøy. Det blir bra dette. Ja, det blir dritbra. Se så fint. Da er vi på vei ut for å øve før vi skal generalprøve. Skal vi bare ta litt kjapp gjennomgang.